langinga. Ja, hvis ikke så det på her da. Kan ikke kastes høy langinga, da bør det være tomme. Og så sier Kato opp ved Brettebakken, så det et kjempefart hull i rutekjøringen her sånn. Så vi skal være oppe nå. Halvdelserne vet kanskje hvor det så vi oppe nå når vi kommer dit og litt gode slite og kommer i god fart, at vi gir tegn til hverandre. Så ikke vi ryker nedi der en hel bande, og så ligger vi der og spreller. Nei, det ikke der vi kjørte på treningene. Det lenger opp der, hvis nok. Så halvdelserne klarer du den, så Det er bra, gutter! Ja, det er greit, ja.
Huh?